Wow, slippery. Men bare det at de skal sammenligne med Danmark og Sverige? Ja. Ja, kjempeskummelt. Dette er jo da ikke del av utstillingen, hva jeg kan tolke meg til. Men den kanskje. Det her er jo den permanente utstillingen. Det gamle zoologiske museum. Her da. Dit og hun. Pene de er. Ja. Den er en ekstrem samling. Alle disse på liksom, 3 kvadratmeter ville aldri skjedd. Ser ikke helt naturlig ut. Og her er det også, der man trøkker inn det man har plass til. Oh, bugs. Nei, det sammenfyller her også. De er jo så fine. Oh, pretty. Var det noen som legget seg på der som faktisk lever? Nei, jeg tror ikke. Jeg tror jeg så på bare her. Ja, det var refleksjonen i glasset. Oh, namlig. Sånn der spiste mamma når vi var i Polen. Det var digg. Smakfull skapning. Og de der ungene er jo bare så ufattelig søte. Jo, men det er jo så her med de stripene. Ja. Sånn at de blir så jævlig støgne når de vokser. Hvor er de åtte da? Ja. Sør-Europa. Middelhavet. Faen, så mye sommerfugler, altså. Syke mengder. Baby crocodile. Look. Goodness. Ja, en liten, hva heter den, tror du det? Ja, en sånn der, sånn liten fiddelse. Man ser på Malaya-skjelldyret. Ja. Det er sikkert noen som kan rulles opp i en ball, sånn som de der i USA der omkring. Men han hadde jo litt en tunge. Åh, påfuglen. Ja, de spiser insekter, så man sikkert stikker tunga inn i både det ene og det andre. Umsk ser det, oi. Snake. Ja, men de har det, de er jo virkelig så vakre. Men dette, hadde dette vært virkeligheten, så spørs du hvor lenge det hadde vært. Ja, nei, det hadde ikke vært så lenge. Uff, den skabbete løven. Ja. Og lille strussbaby, de er bare så søte. Ja, nei, det er stakkars løven. New Zealand. Kakapo. Ooh, more butterflies and other bugs. Yeah.
hjørnet, der det skilpadde der. Hæ? Når du sjekker rundt hjørnet, så ja, der har du skilpadde. Og se, der sånn som jeg har begått ufine handlinger mot i Nordens Ark. Ja. Det var ikke min feil, de fristet meg. Over evne. Mm. For å skylle seg selv. Lykker du? Er den andre knappen? Ja. Fra noe som vi ikke finnes til noe man egentlig skulle ikke finnes. Til noe man aldri ser, og derfor kunne det godt være ikke finnes. Ja, men altså, vi hopper da fra sashimi og harakiri og sitt kjempefiske. Ja. Bare det å komme med sashimi og harakiri. Det var et veldig bra navn. Ja. Glossy enn på naturs side. En stor kantnål. Ja, det er sånne nåler, havnål, som man er. Spørsmålet er om de har en skikkelig sildekonge. Ja, den så også litt ut som en nål. Ja, men kanskje den krøller seg. Jo, hvis vi først skal ha nåler, mener jeg, så har du greit at du putter snellene inn sammen. Ja. Spørsmålet er om de har en skikkelig sildekonge. Oi, oi, en laksestørje. Men det har de vel ikke til hva jeg husker. Vrakfisk er det faktisk noe som heter. På beinfiskene. Har ikke plass mer enn hodet. Litt mer fisk. Vanlig ålebrosme. Tagknurr og knurr, eller er det knarr? Knurr, ja, ikke sant? De kan jo bli sånne der gigantiske. Jeg hadde ikke plass til den større. Nei. Ringbuk. Dobbelt suger. Stykke bare her fremme. Ja. En halv frosk. Det er ikke helt topp moderne dette her. Neida. Det kan man ikke si. Lærskildpadde, firfisle, stålorm. Snok og hoggorm og buorm. Liten dinosaurhudefugl. Modell, jeg lurer om ikke man har funnet litt mer om Archaeopteryx siden den her ble laget. Jeg kan ikke si hva jeg baserer det på, jeg får bare en følelse. Stork. Svan. Knopp, svan og sangsvan. Utvilsomt. Skogspip-pip. Se, smakelig. Julemiddag. Tranefugler, det er vel en sånn som vi pleier å se på Nordens Ark? Ja. Så dere sett en grad i Nordens Ark? Nei. Skulle jeg sett på det? Det var en del av oppgaven. Det var... De var, ble sendt opp på en vild overlevelsestur, altså de fikk bild fra den ene. Kompass og skulle gå da til et eller annet. Ja. Kunne utnyttet skrogget hvis de hadde hatt med seg... Noe å ha det i og koke det, ja. Men de kunne bare steke. Kunne ha kokt i kaffekjellen, da. Det tenkte ikke på. Nei, men kaffen hadde blitt litt rar. Ja, det var en del av oppdraget. De skal ha med seg varm kaffe til ovnen. Åja, ja, ikke sant. Men de hadde greid å tenne på. Her er vi typisk over på de utpregde pippipene, tror jeg. Pippip-familie. Ja, pippip. Der er det dumpapp, ja, der er det dumpapp. Lettere falmet, men dog. Spurvefamilien. Fink.
Større pip-pip. Og sånn morsom pip-pip med sånn... Nei, meis. Hva heter det? Åh, det er navn på de der med sånn... Ja, den der lille... Her er det bare små pip-pip. Toppmeis, ja. Det kunne jeg forstått å gjette. Og her er det ravn. En liten skjære. Svaler. Hvor var det? Si det. Det bare gikk rundt. Hoppet rundt. Flakset rundt. Det var en samling. Andre naturhistoriske museer har utstoppte blåvaler, men vi har ikke det i Oslo, vi har... Nei, det er nesten resten til Tønsberg. Ja. Vi har seler da, det er jo noe. Men ikke som den der gigantselen i Sandefjord. Holy crap. Men det er jo... Elefantsel. Elefantsel. Ja. Ja, det er den, men... Det er bare bra, så man ser at man ikke kan ta og komme og ta meg. Jerv. Mår og grevling. Det er litt annerledes å se de stående stive, stokk stive i forhold til det, så er de hopper rundt. Ja, det er ikke helt det samme. Det er litt søtere når de hopper rundt. Ekorre. Bever. Det er kjempehamster. Ja. Se på lille springmusen. Den var ikke stor. Har ikke plass til hele moskusen, så vi tar kapper av hodet. Han er nødt på veien, han er på hytta, så bør han være litt inn i den andre. Bare litt grøter i mensen. Se her da. Flatt softskin. Og en, hva er dette, goliatpadde eller oksefrosk? Hornpadde. Selvfølgelig skal jeg det. Og det er leatherback. At man spiser lundefull, da. Så grusomt. Ja, det bør jo avgjøre. Og salamander. Ja. Å ja. Spiste rutet frosk. Temmelig like. Dyr i boligstrøket. Ja.
Ja, her er det litt av hvert. Rotter og... Jeg sørger for at de har stort problem. De har sørgeposer. Og de vet det er rev? De påstår at det er rev. Altså, de har sett rev i området. Ok. Der, Anna, sitter opp i gresset. Ja. Problemet med ekorn også er at de har veldig... great manual dexterity. Mm. Så de får ting til... en del ting som er... ja. Og en del ting som ikke rottene klarer, Anna. There's a bear right here. You can't see it. Og rådene tar masse oppmerksomhet. Ja, de har litt rødt på seg, og så står de midt i, og så er det kontrast mot det. Ja. Kontrast mot det hvite også. Det beviser jo bare at kamuflasjefargen deres er veldig kutt. Ja. Det vet du. Det betyr at du må få ikke løpe. Fornuftig mann. Dette hadde smakt godt, tenkte jeg. Lettere lurvete storkeunger her. Det er alderen som tynger dem. Ja, nei, det må være det der. Sånn stod den hjorten og gapet utenfor hos dere ut, og rauta sin... Rauta som en gal. Sin sorg, eller hva han gjorde. Ja, nei, jeg vet ikke hva det var for noe. Han hadde noen følelser som... Stikker ikke ensom. Øyen stikker. Ja, her er det noen fisk og noe greier. Her har vi faktisk fått noen fast i løpet av kveldens flytår også. Ravnungen, da. Den er bare helt utkyltet. Ja, den egget bare trillet ut. Ja. Ravnemoren er skjønnsløs. Hoggorm! Ah! Oh my god, pasta. Bjørnen. Den der var litt sånn teddybjørn. Den står i en sånn meget ikke-truende stilling. Julemiddag. Christmas dinner. Litt mindre lorslett. Ja, litt finere i pelsen og... ja. Har du sett leveren? Nei, jeg har vel aldri sett leveren. Bring your roll. Christmas dinner. You belong in my tummy. Sånn her har vi sannsynligvis en ung han. Og overvann snurret. Pippipper og julemiddag. Yummy. Polar bears that they have in the store in Miami, they're from Canada. They're much bigger. Svalbard. Jeg føler at det er for mye. Svalbard.
Var det noen pene små fugl? Vent, se da på ditt snikker. Ja. Er det dokkak eller er det pipip? Det vil jeg absolutt kalle pipip. Jo, for min del. En kjempesnegl, oh my god, crush it, crush it. Så lenge den er svart, så er det greit. Ja. Det er bare mye bedre. Det er bare sånn instinktivt at det er så ekkelt, men når man ser litt nærmere på den, så bør den jo få leve den der. Flagger med seg andre fugler, ja. Ja. Står i bibæren at de er fugler, så da må det jo være rett. Kan ikke skjønne annet. En snegl som er større enn en skilpadde. Oh my god, altså. Det er et merkelig univers. Ja. Let it be, let it be.